sen? Det var en gang en geitemor og hennes 7 barn. De bodde i et hus i skogen. Geitemor elsket barna sine og ville beskytte dem for enhver pris. Hun prøvde å lære dem om livserfaringene sine, den ene etter den andre. De var søte og nydelige. 4 av dem var jenter og 3 av dem gutter. En dag, for å selge smøret hun hadde laget, måtte geitemor på markedet. Men hun måtte la geitebukkene være hjemme alene. Mine unger, jeg skal en tur på markedet. Dere må ikke åpne døren for fremmede. Vær forsiktig og husk alt jeg har lært dere. Ok, mamma. Når du kommer, vis oss føttene dine. Hvis vi tror at det er dine føtter, åpner vi døren. Etter at hun farvelkysset alle geitebukkene, dro geitemoren av sted. I mellomtiden vandret en forferdelig ond ulv i skogen og lette etter noe som var et lett bytte. Ulven gjemte seg bak et tre og ventet tålmodig på at geitemoren skulle forlate huset. Så snart hun dro, banket han på døren deres. Han ville utnytte sjansen. Hvem er det? Mine kjære barn, det er meg, moren deres. Jeg har deilig frukt til dere. Kom igjen, åpne opp døren for meg. Hei, vent, jeg kjenner denne stemmen. Dette er ulvens stemme. Husk hva mamma sa. Ulven har en dyp stemme, og kjære, vær forsiktig og ikke gjør en feil, ellers vil ulven spise dere alle. Da ulven ikke ble sluppet inn, banket han på døren for å prøve sjansen om igjen. Denne gangen tynnet han stemmen for å få det lignet ut som moren deres. Mine kjære geiter, jeg sitter fast utenfor. Kom igjen, åpne opp døren for meg. Jeg er så trøtt. Jeg har kjøpt mye mat til dere. Hvorfor lar dere mamma vente her ute? Dette høres ut som min mor, men vi må være sikre. Mor, vær så snill og strekke bena ut under døren. Husker du hva vi avtalte? Vis oss føttene dine. Av nødvendighet strakte ulven ut føttene. Etter å ha sett de mørke føttene, skjønte selvfølgelig geitebukkene at det var ulven. Gå vekk! Gå vekk! Du er ikke moren vår! Føttene hennes er hvite som snø. Helt fint! Vi åpner ikke døren. Vi åpner ikke. Ulven ble rasende. Han gikk til bakeriet og kjøpte en sekk med mel. Han kom tilbake til døren og dekket føttene med mel og gjorde dem helt hvite. Dette skal fungere nå. Jeg skal fange geitene. Dere små luringene dere. Dere kan ikke flykte fra meg. Men en ting hadde ulven glemt. De små geitebukkene var veldig flinke, selv om de var livredde for ulven som konstant snikte seg utenfor døren, kom de med en plan som skulle lure ulven. Mine søstre og brødre, jeg har en magefølelse. Jeg tror at denne ulven ikke kommer til å gi seg så lett. Han vil prøve å lure oss. Hvis denne slemme ulven kommer til døren vår igjen, selv om vi ser hvite føtter, titter vi under døren hvis det virkelig er vår mor. Kjenner vi igjen lukten hennes selv bak døren? Geitebukkene samlet seg og hvisket planen til hverandre. Alle hadde en oppgave. Med føttene dekket snøhvit av mel, gledelig banket ulven på døren igjen. Denne gangen var han så sikker på at han kunne lure geitene. Barna, lukk opp døren. Jeg er moren deres. Se hva jeg har kjøpt dere. Hvis du åpner døren, har jeg en gave til alle dere. Her er mine snøhvite føtter. Se under døren. Så dere? Så dere de snøhvite føttene mine? Da geitene så nøye på føttene, skjønte de at de var alt for store til å være deres mor. Ja, de er hvite, men de er enorme. Dette er ulven igjen, ikke moren vår. Kom igjen, la oss gjennomføre planen vår. Ok, mamma. Jeg åpner døren med en gang. Som de planla, gjemte alle seg på forskjellige steder. En av dem gjemte seg under teppet, en under sengen, en inne i skapet, en inne i ovnen og en annen bak gardinene. Og en av dem gikk opp på taket. Det var oppgaven hans.
Det var et perfekt plan. Den siste lille geiten hadde gjemt seg i den gamle store klokken i stuen, og når tiden kom, trakk han langsomt i tråden som han hadde festet på innsiden av døren. Til slutt åpnet døren seg. Døren er åpen, mamma. Du kan komme inn nå. Ulven som kom inn i huset var sjokkert over å finne den tom. Han kunne ikke se en eneste geit hvor som helst. Plutselig la han merke til at noe beveget seg under teppet. Ulven gikk sakte og holdt hendene ut. Han løftet teppet. Der fikk jeg den lille. Trodde du at du kunne lure meg? Ingen kan flykte fra meg. Det var storesøsteren som lå under teppet. Hennes hund var en flaske kvitt under teppet. Plutselig kastet hun alt i ulvens ansikt, og geiten under senga helte flasken med olje på ulvens føtter. Det var olje overalt. Ulvens ansikt, munn, nese og øyne brant, slik at han ikke kunne stå på det flotte gulvet og falt på bakken. Dekket alt i olje rullet ulven om og om igjen mot døren og prøvde å komme seg vekk. Hjelp! Jeg brenner! Jeg brenner! Er det ingen som hjelper meg? Øynene mine brenner! Jeg kan ikke se noe! Gutten som gjemte seg i den store gamle klokken stakk hodet ut, og med en hes stemme sa han: Fang denne ulven! Og straff ham! Han burde vite hva det vil si å prøve å lure oss! Da de andre hørte dette, begynte de å kaste tomatene de hadde hjemme til stuen fra fryseren, og klinkekullene slang de utover gulvet, slik at ulven ikke kunne løpe på den glatte bakken. Geiten, på toppen av taket, kastet en bøtte med kaldt vann over ulvehodet som knapt var i stand til å komme ut av døren. Ulven løp for livet sitt så fort han kunne. Jeg kommer aldri til dette huset igjen. Jeg ble brent av rødpepper de kastet mot meg. Jeg frøs av det kalde vannet, og jeg er dekket av tomater. Jeg er frossen tomat. Jeg hadde aldri trodd at disse små geitene kunne lure meg. Enten er jeg blitt veldig gammel, eller at disse geitene er veldig flinke. Mot kvelden kom geitemoren tilbake fra markedet. Hun hadde kjøpt forskjellig frisk frukt og grønnsaker til geitebukkene sine. Alle sammen var glad i forskjellige typer av frukt. Moren glemte ingen av dem og valgte frukten nøye. Da hun kom foran døren, la hun merke til at inngangen var helt våt. Hun så opp på himmelen, og det var ikke en sky på himmelen, og det regnet ikke. Hun banket på døren og ropte på de små geitene. Mine små geiter, jeg er her. Åpne døren for meg. Jeg er veldig sliten, og hendene mine er fulle av poser. Jeg har også overraskelse for dere. Vis oss føttene dine! Geitemoren strakte føttene under døren. Geitene innså at dette var morens føtter med en gang. Stemmen hennes var også morens. De åpnet døren uten å nøle. Geitemor skrek av sjokk da hun kom inn i huset. Det var et kjemperot. Paprika og tomater lå på gulvet, og møbler var spredt rundt. Geitemor ble helt skremt. Herregud, hva skjedde med dette huset? Hva er dette? Det er tomater og paprika overalt. Er alt bra med dere? De små geitene fortalte moren hva som hadde skjedd med dem. Moren var veldig lei seg, men var også veldig stolt av barna sine. Nok en gang skjønte hun hvor flinke de var. Senere ryddet de alle sammen huset, og etter det spiste de middag sammen. Mine kloke små, jeg elsker dere alle så mye. Dere gjorde det bra i dag. Dere handlet sammen, og dere beseiret den onde ulven. Jeg er stolt av dere. Det gjør meg så glad å være mor til slike kloke geiter.
Hun ga kos og kysset dem en etter den andre. Dagen etter gikk de alle til politiet for å klage på ulven. De fortalte skogpolitiet alt som hadde skjedd. Skogpolitiet gratulerte de små geitene for modighet og dyktighet. Han fortalte dem til og med at hvis de ville, kunne de bli skogspoliti når de vokste opp. Geitene var veldig glade for å høre dette. Ulven ble tatt og sendt langt bort, og han ble straffet så han aldri kunne komme tilbake. Deretter levde de 7 små geitebukkene lykkelig og beskyttet hverandre, akkurat som moren hadde lært dem. Hei dere! Abonner på kanalen vår Kondosan og se de mest populære eventyrene, tegnefilmene og barnesangene. Ikke glem å trykke på bjellen for å få notifikasjoner. Kondosan! Det var en gang så bodde det en eldre kone og mann i et gammelt hus. Paret hadde ingen barn, og begge følte seg veldig ensom. Jeg vasker huset, jeg rydder og lager mat, og du ordner trærne og blomstene i hagen. Men når vi er ferdig med arbeidet vårt og natten faller, det ville vært så flott å ha noen å snakke med. I stedet legger vi oss rett etter at vi har spist. Jeg føler meg så ensom. Du har så rett, min kjære. Det er som om tiden står stille. Vi må finne noe annet for å distrahere oss. Hva sier du? Ja, kjære, vi må finne på noe. Du har ikke laget kaker på lenge. Jeg har faktisk ønsket dem i flere uker. God idé. Ja, i dag skal jeg bake en helt annen type kake. Annerledes? Hvordan skal du gjøre det? Jeg er nysgjerrig. Når du er ferdig, vi kan sitte sammen i hagen, drikke te og spise kakene. Den gamle kvinnen gikk på kjøkkenet. Hun la på benken mel, sukker og olje som hun trengte for å bake kakene. Hun la litt til ingefær som hun hadde på kjøkkenhyllen. Etter at hun hadde eltet alle ingrediensene sammen, begynte hun å lage kaken. Ingefær er en veldig fin plante. Det helbreder folk. La meg legge til noen. Hun laget små deigkuler og la dem på brettet. Til slutt lagde hun en stor kake i form av en mann, la den på et brett og satte brettet inn i ovnen. Mens kakene var i ovnen, tenkte kona: når denne pepperkakemannen er bakt, vil jeg vise den til mannen min og overraske ham. Så mens vi drikker te, kan vi plassere ham på en tom stol og prate med ham. Hun åpnet ovnsdøra og tok pepperkakemannen ut av ovnen, så beundret hun mesterverket sitt. Åh, det er vakkert, men det har ingen øyebryn, nese eller munn. Hun lagde øynene av rosiner, nesen av en hasselnøtt og munnen av en liten bit paprika. Når jeg har lagt knapper av jordbærene i skjorten hans, nå ble den komplett. Hvis det bare kunne bli levende. I det øyeblikket hun satt på knappene på, ble hennes ønske oppfylt. Pepperkakemannen hoppet opp i midten av brettet. Hehehe, det er så varmt her inne, jeg skal ut i hagen. Den gamle kvinnen så på ham i sjokk. Å Gud, du har hørt bønnene våre. Du har sendt oss et fantastisk barnebarn, like søt som en kake. Hun løp rett etter ham i hagen. Men pepperkakemannen hadde ikke noe tenke til å stoppe. Han løp rundt i hagen og lo høyt. Pepperkakemannen lever. Han kommer til å være barnebarnet vårt. Ikke la ham gå bort. Ta ham! Mannen hennes, som også var i sjokk, begynte å jage kaken. Selvfølgelig klarte ikke de to eldre å løpe så fort. Pepperkakemannen hadde løpt ganske langt, og den gamle kvinnen kunne ikke få tak i ham.
Ikke stikk av liten pepperkakemann. Vi skal ikke spise deg. Du kommer til å bli barnebarnet vårt. Mens pepperkakemannen nærmet seg en gård, så en ku ham. For en deilig lukt. Jeg ønsker å spise deg. Jeg er lei av høy. Jeg tar deg nå. Du klarer ikke å fange meg, uansett hvor hardt du prøver. Du fortsetter å spise høyet ditt, din tykke ku. Du, uhøflig mann, men bare vent og se. Den sinte kua løp fortere og jaget etter kaken. Det eldre paret og kua prøvde å holde trinn med kaken. Forbi passerende stirret i ærefrykt og så dem alle løpe og prøvde å finne ut hva som foregikk for en scene det var. Ha, det er ikke nødvendig å løpe. Jeg er raskere enn deg. Ingen kan fange meg, fordi jeg er laget av ingefær. Jeg er full av energi. Pepperkakemannen provoserte dem så veldig at de ble sinte. Imens la en gris som var foran dem merke til at gruppen løp. Så ropte pepperkakemannen til grisen mens han gikk forbi ham. Hei, din tykke gris, du spiser alt. Vil du ikke spise meg også? Jeg er veldig søt. Se om du kan fange meg. Grisen som hørte denne fornærmelsen ble veldig sint og begynte å jage pepperkakemannen. Er det slik det er? Kom hit, din onde kjeks. Det gamle paret og koa kunne ikke fange meg. Tror du kommer til å fange meg? Du kan ikke, fordi jeg er laget av ingefær. Jeg er full av energi. På dette tidspunktet hadde pepperkakemannen virkelig moro. Han fortsatte å se tilbake på dem og brast i latter for å gjøre dem sintere. Han så en lat kylling sitte på toppen av et gjerde. Hei, jeg er pepperkakemannen. Hei, du må være veldig søt, siden det er en mengde som jager etter deg. Du også, fru kylling. Ja, jeg lurer på hvordan det smaker. Som om vi trengte deg også. Lær først hvordan du flyr, og kanskje tar du meg. Du er bare en ikke flygende fugl. Jeg er laget av ingefær, jeg er full av energi. Pepperkakemannen fortsatte å løpe og kom over en beitende sau. Hei du, bomullspose med gresshode, fang meg! Bæ, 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 kom hit, uhøflig kjeks. Hvis jeg tar deg, skal jeg spise deg helt opp. I stedet for å si bæ, bæ, fang meg og spis meg. Ikke si bæ, bæ, fang meg, spis meg. Ikke si bæ, bæ, fang meg og spis meg. Pepperkakemannen kom helt til enden av veien, og der kom han til bredden av en elv. Han visste at han ikke kunne gå i vannet, ellers ville han smelte. Mens han tenkte på en plan, dukket det opp en rev fra ingensteds. Den lure reven planla å lure ham slik at han kunne spise ham. Jeg kan ta deg over. Kom igjen. Kom deg på ryggen. Ikke vær redd. Skynd deg. Pepperkakemannen stolte på reven og hoppet på ryggen. Reven begynte å svømme i elven. I mellomtiden kom gruppen som jaktet pepperkakemannen og så på disse to. Det var en båt bundet i nærheten. Det gamle ekteparet løsnet båten og begynte å ro for å jage reven nedover elva. Den gamle kvinnen visste hva reven planla å gjøre, så de kom så nær som mulig. Min gud, vær så snill og beskytte min lille pepperkakemann. Reven startet sin lure plan. Min kjære venn. Ryggen gjør vondt, så jeg kommer til å synke litt mer ned i vannet. Kom på toppen av hodet mitt, slik at du ikke drukner. Pepperkakemannen hoppet opp på hodet, og de fortsatte nedover elven. Det gamle paret ropte.
Vær forsiktig. Vær forsiktig. Hold fast. Reven vil spise deg. Reven vil spise deg. Ikke vær redd. Kom over i båten til oss. Reven innså at planen hans var ødelagt, så han ristet på hodet, og pepperkakemannen fløy i luften. Reven åpnet munnen mens han ventet på at kaken skulle falle ned i munnen hans. Men pepperkakemannen var så rask til å handle og hoppet opp i båten som hadde nærmet seg. Men likevel var han redd for det eldre paret. Ikke vær redd, pepperkakemann. Vi vil aldri spise deg. Du er barnebarnet vårt nå. Du vil være en følgesvenn for oss. Vi har et barnebarn som vi kan prate med hver kveld med. Vi kjeder oss ikke i det hele tatt, ikke sant, barn? Virkelig, etter så mye jaging og alle de frekke tingene jeg gjorde. Selvfølgelig, alle kan gjøre feil. Det er viktig å godta feilene dine og aldri gjenta dem. Ok, jeg lover at fra nå av blir jeg et veldig høflig pepperkakebarn. Først skal jeg beklage alle dyrene jeg fornærmet. De kom hjem. Pepperkakemannen var nå trygg. Sammen levde de lykkelig alle sine dager. Hei dere! Abonner på kanalen vår Kondosan og se de mest populære eventyrene, tegnefilmene og barnesangene. Ikke glem å trykke på bjellen for å få notifikasjoner. Kondosan! Det var en gang i et land langt borte, der levde en møller som hadde tre gutter. Før mølleren gikk bort, delte han eiendelene sine blant guttene. Den eldste sønnen arvet møllen, den mellomste sønnen arvet eselet, og den yngste arvet katten hans. Den lille sønnen var veldig lei seg over dette. En katt? Hva skal jeg med den? Hva kan jeg gjøre med den? Ikke vær lei deg. Enda vil du forstå hvorfor jeg har gjort dette. Det er en veldig smart katt. Ikke lenge etter døde mølleren, da de tre brødrene fikk arvene sine. Den yngste sønnen så ikke engang på katten sin. Katten ble veldig lei seg. På kort tid vil du se at du har den beste arven. Jeg vil bevise det for deg. Gi meg en tom sekk, en lue og et par støvler. Den yngste broren ble veldig overrasket da han hørte katten snakke. Siden han var utrolig nysgjerrig, gjorde han det katten ba om. Katten satte i gang med en gang. Han satte hatten på hodet og tok på seg støvlene. Han sto foran speilet og beundret seg selv. De passer bra med den lange gule pelsen min og mine fantastiske grønne øyne. Jeg ser ut som en kongelie. Han satte i gang med en gang. Han pakket fersk salat og gulrøtter i en sekk og satte kursen mot skogen. Da han kom dit, åpnet han sekken og gjemte seg bak et tre. Etter en kort tid kom en sulten kanin, snuste maten og gikk inn i sekken. Katten grep straks sekken og holdt den lukket, og så løp han rett til palasset. Det sto vakter ved inngangen til palasset. Stopp der! Hvem er du? Du kan ikke komme inn her! Jeg er tjeneren til Lord Karabas. Jeg må se kongen. Jeg har med en gave til kongen fra min herre. Det var ikke vanskelig å overbevise vaktene om å slippe ham inn med de skinnende støvlene og den stilige hatten. De tok ham til kongen. Katten med støvlene bøyde hodet for kongen. Han tok deretter kaninen ut av sekken. Din kongelige høyhet, jeg har kommet med en gave til deg fra Lord Karabas, med all respekt. En kanin. Tusen takk. Fortell herren din at jeg tar imot gaven. Over tid ga katten med støvlene kongen mange forskjellige gaver. Kongen ble fascinert og ba om å møte denne lorden. En dag la kongen, dronningen og prinsessen sammen med katten med støvlene ut på veien mot herrens borg.
katten med støvne løp foran dem og gikk til sin herre for å gi ham noen opplysninger. Vår konge kommer til å passere ved elva. Gå til elven og lat som du drukner. Rop etter hjelp når vi går forbi. Jeg skal skylle klærne dine. Hva planlegger du? Hvilket nytte har alt dette for oss? Ikke vær redd, bare gjør som jeg sier. Den forvirrede unggutten gikk til elven og begynte å vente på at de skulle komme. Det var mange bønner på sidene av veien som førte til Herrens borg. Kongen kommer forbi her snart. Hvis han spør hvem denne gården og jorda tilhører, så si at de tilhører Lord Karabas. Forstått? Hvis du ikke gjør det, vil kongen veldig sin å straffe deg. Selvfølgelig, min herre, jeg vil si det du sa. Katten med støvlene advarte alle bøndene han møtte på veien. Etter å ha gjort det, kom katten med støvlene til slutt til slottet der en kjempe med magiske krefter bodde. Katten med støvlene banket på døren. Hvem er det? Hvem er det som tør å forstyrre meg? Jeg er tjeneren til Lord Karabas. Min herre og kongen kommer snart til slottet ditt. Jeg vil gjerne gå inn og se jeg kan hvile litt. Vil du slippe meg inn? Ok. Kom inn. Når katten med støvlene var inne, begynte katten å prate med kjempen. Jeg hørte at du har magiske krefter, men jeg tror ikke på det. De sier at du forvandler til et hvilket dyr som helst. Selvfølgelig kan jeg det. Tror du ikke på det? For eksempel, kan du bli en løve? Det er enkelt. Wow! Se nå, jeg er en løve. Katten, som ble litt redd, hoppet opp på et skap, og denne gangen... Ok, kjempebra. Kan du bli en mus? Den er jo lett. Kjempen ble til liten mus. Katten med støvlene tok ham med en gang og plasserte ham i en liten boks. Han løp til skogen for å frigjøre musen og satte kursen mot kongen. Velkommen, katten med støvlene. Perfekt timing. La oss ta turen. Akkurat i det kongens hestevogn passerte elva, hørte de noen rope. Hjelp! Hjelp! Hjelp meg! Soldater, gå og hjelp! Noen drukner i elva! Soldatene løp mot den unge gutten og tok ham ut av vannet. Soldatene fant noen fine klær fra vogna og kledde ham på. Din kongelige høyhet, her er Lord Karabas. Jeg skylder deg livet mitt, din kongelige høyhet. Selv om den minste broren ikke forstod hva som skjedde, gikk han sammen med katten med støvlene. Her er min vakre kone, dronningen, og min elskede datter, prinsessen. Fortrullet å møte deg, prinsesse. Kom nå, la oss gå til slottet. Den yngste broren og prinsessen ble forelsket ved første blikk. Prinsessen var en vakker jente, og den yngste broren som lo som om han var Lord Karabas, var veldig kjekk. Da de fortsatte på veien, spurte kongen bønnene han kom over. Hvem er det som eier dette landet? Lord Karabas, min konge! Lord Karabas, min konge! Lord Karabas, min konge! Lord Karabas, min konge! Kongen var veldig fornøyd med alt han så. Unge lord, jeg ser at du er veldig mektig og elsket her. Katten med støvlens plan fungerte perfekt. Da de kom til slottet, forsynet de seg med en fantastisk fest. Om kvelden, den yngste broren som hadde blitt Lord Karabas, bedt kongen om datterens hånd i ekteskap. Jeg vil at datteren min skal ha en mektig, velstående, smart og respektabel mann som deg. Hvis datteren min godtar det, så kan vi ha bryllupet. Ikke lenge etter giftet prinsessen og Lord Karabas seg.
De bodde lykkelig i sitt slott så lenge de levde, og katten med støvlene forlot aldri deres side. Å, far, nå vet jeg hva du mente. Hei dere! Abonner på kanalen vår Kondosan og se de mest populære eventyrene, tegnefilmene og barnesangene. Ikke glem å trykke på bjellen for å få notifikasjoner.